1, 2, 3. Og så en gang til med hendene. 1, 2, 3. Flott. Nå må du trykke på start. Ja, kan jeg få inn øreproppen min? Nei. Nei. Kanskje det, vet du. Kan hvis det ikke er det. Det er ikke noe vits å prøve på det der, men. Det er det versus, eller er det bare start? Nei, vi tar, vi spiller versus. Jeg har ikke prøvd det før, men vi tar start. Ja. Start new. Vent. Iron Bomb? Norrt. Holdt det. Så må jeg joine... Ja. Jeg tror du akkurat ble med. Hvis jeg ligger her, så er det desync. Ja, jeg tror du akkurat ble med. Jeg kan bli med midt i game mode, da. Ja, ok. Må bare finne første. Ja, den var her nede, tror jeg. Eller ikke. Nei, til høyre. Hvordan spiller man spillet her, da? Jeg vet faktisk ikke. Jeg prøvde en gang eller noe. Nei, det gikk ikke. Hvis du tåler bare et skudd. Ok. Har du reddet flere personer i løpet av den banen du er på, så er det den du blir rett på. Så du må ikke... Du må være litt forsiktig. Ok. Åh! Er du av granat på runding? Nei. Nei. Er L2? Ja, men du har granat der oppe, på sikker. Ja, ok. Hvordan skyter jeg opp da? Du er Clint Eastwood, basically. Ja. Dirty Harry. Hvordan skyter jeg opp da? Du kan ikke skyte opp. Ja. Jeg redder han, så nå er jeg Rambo. Eller Rambro. Ja. I can couch! Nå redder jeg han. Nå har jeg tre liv, jeg redder enda. Du skulle fått han. Did you know I am couch? I am Will Smith. Du tok bossen. Nå kommer helikopteret, da er vi ferdig. Ah. Det var første del av det kapitlet vi er på. That was pretty easy. Ja, det er ikke så lett etterpå. Ok. Det er et tutorial, liksom. Men hvis du ser noen som er fanget i et bur, så må vi ta de andre hver gang. Da går det. Det glemte jeg bort nå. Oh. Jeg er Brominator. Du skal ikke hit. Oh, I'm dread. Du kan hoppe på. Ja, han er best, ass. Prøv å trykke sirkel med han. Du kan styre den. Du har tre stykk. Du kan finne ammo etter hvert. Bare pass på nå. Du må ikke stå inne i skuddlinja så lenge. Nå er jeg bare... Jeg bare blir Terminator og tar det med. Så redder jeg meg her oppe. Sånn at det kommer det. Yay! Da er det Indiana Bones. Indiana Bones! Åh! I got a whip! Ja, du har skudd på... Ja, nå ble det jo Rambro i stedet for. Men du må sjekke hvilke abilities du har, ikke sant? Du tror det er to sånne grønne. Jeg husker ikke hva han har for noen gang. Ja. Ja, det er Mimic. Decoy. Åh, jeg kan slå med trekant! Nå vet jeg, Mr. T. Åh, shit! Ah! Åh, fuck! You also blew up! Åh, Blade! Nei, jeg er Robocop. Robocop. Det er Braid. Braid. Han heter Braid. Det er så teit. Ok, må... Det blir så sinnssykt vanskelig etter hvert, ass. Nå var det som 0-2-3. Jeg liker ikke faen. Åh, jeg er dirty... Dirty Blowry? Jeg vet ikke hva jeg skal kalle det. Åh, faen. Jeg dør da. Jeg så det. Åh, han har sånn... Be careful. Ja, de røde, de sprenger seg selv. De er sånn... Skjønner det. Suicide Bombers. Ja. Suicide Bombers. Hvis du går ned dit og redder han i buren, så kommer jeg til liv igjen. Du må gå og tape han, på en måte. Åh, Mr. Andrew Bro. Mr. Andrew Bro. Jeg har red pill. Åh, jeg dør. Good job! I suicided! You suicided! I suicided.
Gjem deg, gjem deg, gjem deg. Han skyter. De ser deg, og så skyter de. I en viss rekkefølge. Ja. Det var sånn ett skudd, og så to sekunder, og så ett skudd til. Du går opp, skyter, og så går du ned igjen. Å, bobe. Du har også sånn barrage med missiles med runding. Det er checkpoint. Nice. Alle barrels springer. Ja, jeg skjønte det. Barrels! Ja, det burde kanskje jeg... Ja, han springer! Åh, du burde redde han i buren. Ja, jeg... Tenkte å ta de under først. Åh, en brown rock. I'm red. I'm j... Du, du... Jeg ser ikke... Ok. Hva? Oh, fuck! Han sprengte jo. Jeg har desync, ass. Jeg må sitte her oppe for å... No. You're there. Nei, jeg lever. Jeg lever, jeg lever, ja. Au! Du sprengte meg! Ja, vi burde prøve å gå litt mer sammen. Ja, yeah, Chuck Norris! Indeed, bro! Jeg var ikke Chuck Norris! Du er faen meg dårlig i dette spillet, ass! Jeg er ikke det, jeg lover! Jeg håper du har game mode på TV-en din, for jeg er input lag, og sånn er det greit. Og når jeg... Du holder på å drepe meg nå. Kan jeg faktisk skyte deg? Nei. Men du skjøter supports da, som holdt de steinene oppe. Ja. Nei, skjøter han du. Vi har ikke fått løping enda, det glemmer jeg. Jeg glemmer det hele tiden. Vi kan ikke sprinte enda, vi får det etter hvert. Vi kan ikke sprinte? Sprinte. Sprinte. Fuck! Hvor er det meg? Ja. Du kan grave. Nei, du skulle få... Ja, ok. Flott. Kan du joine nå? Hvis du trykker på A, eller noe? Nei, det er X med det. Eller firkant. Nei. Nei. For jeg har to liv. Jeg tror det var mulig, men... Det står jo lives at zero. Jeg kan bare bli Terminator, så lever jeg over. Han kan ikke dø, sånn. Så lenge den er aktiv. Men han har ikke... Sånn, så, nå er den over, ikke sant? Ja. Nå kommer det. Og så blir den med. Ja. Åh, jeg er... Du er MacGyver. MacBro. MacBro. Jeg vet ikke sant. Pass deg. Pass deg? Sånn, vi skal til høyre. Ja, men det er en... Nei, vi skal til... det er ikke noe... Det er ikke noe vits. Altså, det er ikke noe ekstra poeng å drepe han. Ok. Vi skal bare komme oss til slutten og drepe han, bossen. Jeg tror jeg dreper han. Ja, men jeg tror det. Åh, nei! Brominator! You didn't get to become with you. Jeg skal ha øl! Jeg har en, jeg. Hæ? Jeg har faktisk ganske mye igjen, jeg. Ikke min feil, jeg. Du er din feil. Du er meg. Nei. Hei. Det vil jeg helst ikke. Hei. Jeg heter... Torleif. Torleif? Jeg har ikke noe geir. Du har ikke, du har ikke noe geir? Jeg har ikke noe geir med deg. Skjønner jeg? Hvem er geir? Jeg har ikke snakket om noen person som heter geir. Hva vil du snakke om du? Okay. Jeg har ikke noe geir med deg, sa jeg. Ikke komme inn her og begynne å lage kvalm. Uten noe gær i bakgrunn. Du må jo liksom tenke litt på gæren du bruker i forkant. Jeg døde. Det er ikke min feil, heller. Du er din feil! Jeg har ikke noe gær med deg. Oh, hei! Du er Braid! Braid! Hey, Braid! Come on! Let's do the Braidy Braid-nade. Åh, åh! Åh, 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 du er Ash.
fra Evil Dead. Han er min favoritt. Du må ikke bruke den nå, Even. Han har kun den en gang, og det er det beste. Det er det beste jeg har. Skulle jeg vite det da? Du ser du hadde bare en sak. Han er, det er det beste ability altså, i hele spillet, faktisk. Den han har, for at den bare eier alt. Hjelm! Det er for sikkert. Yeah. Kommer bosser etter hvert også. Store tanser og airdrops, og det er helt jævlig. Spesielt i baner hvor ikke vi kan få noe ekstra liv. De er vanskeligst. Jeg tror det kommer en sånn bonusbane nå. Tre, og... ja, nei. Vi tar... ja, se. Den er dritvanskelig. For der har vi bare én. Et liv. Da begynner du helt på nytt. Tam. Jeg tror vi unlocker ammo crates der, sånn. Det er på de banene du unlocker ting. Så jeg tror på den andre, eller tredje C-en, så unlocker du running, eller sprinting. Og det er ganske helpful. Her har du ammo. Ja, vi er begge to Rambo. Ja. Du fikk nå masse granater, jeg har ingenting. Men den her oppe, den skal jeg ta. Ikke ta den. Ok, vi kan ikke gå her. Vi kan det, men det er ikke noe vits. Ok. Masse. Det er bare miner, så vi går ned. Men pass på, det er feller. Så det er best at du hiver ned en granat først, og da kan du crouche, og så slippe en granat med sirkel. Da legger han den ned forsiktig. Så sprenger vi fellene der nede. Og så kan vi gå rett ned. Og så kan vi skyte oss fram her. Eller? Men du må bevege deg, liksom detting i huet på deg. Du har de steinene og sånn, de kan dette i huet på deg. Ja, da er jeg død. Så kan vi droppe. Ok, ja, ok. Du dør. Ha det. Vi kan droppe en granat her, prøvde jeg å si. Ja, jeg tror det var du som datt den. Jeg følte ikke helt med. Kommer jeg tilbake? Jeg tror det var mulig å save noen, men tydeligvis så kan jeg. Kaboom, sånn. På singleplayer så er det ikke mulig å save noen her på. Drar du så må du begynne helt på nytt. Jeg får sånn Rambo. Dropp en granat. Nei, du har ikke noe. Ikke gå noe samtidig som meg, for hvis vi dør samtidig, så er det bortkastet. Sånn, kom. Oh, I'm a crit. Ja. Sånn, ferdig. Nei! Jeg har ikke noe å si der, men det er gøy da. Yeah! Det er så mange filmreferanser, det blir bare verre og verre og verre. Den første. Ja. Cambrodium! Cambrodium, you get to work! You get to work! Yeah, I can... Go! Oi, Jesus! Vil du bytte, figur? Bare pass på den pistolen din, du er. Du var jo fra Men in Black, du vet hvilken pistol du hadde. Ja, jeg tenkte ikke over det. Du fyker til helvete. Jeg tenkte ikke over det. Sånn, nå er det Commando. Fra Predator. Han bare noen smasher med deg. Han har sånn barrage med missiles. Jeg vil ikke bytte fra Terminator, så du kan gjerne bytte, du. Nå er det Robocop, hans special. Du må styre den opp, markere den. Ja, ok. Du vil ikke høre på meg. Markere dem mange ganger, frem og tilbake, frem og tilbake, frem og tilbake. Så mye du kan. Ja, den er jævlig bra. Den er sånn auto-aim, basically. Vi ødelegger... Det som er med dører i det spillet her, de dørene der sånn, hvis du ødelegger bakken under dem, så spawner ikke flere fiender. Da detter de ned, de sprenger. Hvis du ikke ødelegger bakken under dem, så spawner de for alltid. Så vet du det. Nå vil jeg ta en save. Men jeg så en ammo crate. Jeg er McRober.
Ja, den daterer med den. MacGyver, jeg vet ikke hva de kaller han. Oh, whoops. Jeg må bare hive en dynamitt her. Sånn, ok, ferdig. Whoops! Ah! Ok, jeg klarte meg. Jeg drepte alle sånn. Det var ikke planen. Jeg vil ikke være Robocop. Robocop? Du, han har burst. Ah! The Boondock Bros! Har du sett Boondock Saints? Nei. Dritbra film. Willem Dafoe er også med i den filmen. Og han too. Og han som spiller Daryl i Walking Dead, han er en av de Boondock Bros. Boondock Saints. Nei! Jeg døde. Now you're back. Oh. Ah, jeg døde. Ikke bruk superen din før en av brosa har dødd. Ok. Gå til høyre bare. Det er ikke noe collectibles og sånt, så bare kom deg til høyre hele tiden. Drep alle på veien. Ja, nå bruker du en sikker, og så går du. Bare gå. Du tåler dritmye når du har det. Han er over allerede. Ok, ja, I'm back. Du har masse liv, ja. Let's go! Charge! Åh, oh, one of my bros died. Åh, oh, ja, jeg fikk teleport, det er det du... Ah, ja, det er bra! Jeg sprengte. Ja! Det er morsomt å se på. Wow! Åh, I'm Braid. Braid. Indiana Browns. Indiana Browns. Han har skudd på... Ser du? Du har 6 skudd på Seafy. Har jeg 6? Nei, det er skutt da. Ja, har jeg 6 skutt? Nei, den kommer ikke greit her nå. Kommer an på hva du skutter. Ja, hva fint. Jeg kan gjerne rushe, altså det er morsomt å bare rushe gjennom det spillet her, liksom. Ok. I don't know what I'm doing! I can't see anything! You killed me. I'm deaf. Oh, I'm bread again. Bread. I'm bread. I'm bread. Judge bread. Judge bread. How about it? Did you use enough yeast? Remember to put some salt in it. So, oh, I'll talk to Amagrid. You betrayed the law. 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 Best oh, scene from Dread with Sylvester Stallone. Hva gjør du med Trader nå? Og så svarer han andre, han skriker, han bare NÅ! NÅ! Det bare høres som han sier MÅÅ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 Å
Barcelona. Ja. Arstotska glory proud! Arstotska! Arstotska glory proud! Har du spilt... No paper, please, ja. Arstotska glory proud! Jeg tror det er samme developer. Greatest country! Arstotska best country ever. Greatest country ever. Arstotska proud. Jeg har lyst til å skrive Papers, please, igjen. Det er lenge siden. Ja, det er dritbra spilt. Det er så bra. Nei, uffs, jeg ble spist. Husk at hvis du trykker fort med han, så skyter han. Hvis du holder inne, så charger han noe jævlig bra. Bare trykk. Jeg kan bruke sirkel, ja. For skulden hans guider seg perfekt til der du peker. Han har bare bomber. Og hans sikkerhetsgrep er sånn kylling. Så de blir sultne, så går alle til dem. Ja, det... Så sprenger det dritstort. Ja, han spiser jo allerede da, så det hjelper ikke. Drit i de, gå videre. Ja, men det er en pluss en. Ja. Han er
jeg går til mennesk og bytter løs. Hvorfor? Hvorfor gjør du det? Bare gå, sa jeg. You suck, bro! Tar den fortsatt opp? Jeg håper da, for fuck sikk det. Ja? Nei. Åh, det er slutt å ta opp akkurat der sånn da. Du må skru av auto-slip.